Hallo? Hvem er du? Er vi I slekt, eller? Yes, I am your father. Æsj! Ha deg vekk! Hallå? Hva vil du da? Vill du ta emot den här rosen? Ja, best vi sjekker DNA-et ditt først I hvert fall. Se her. DNA gir oss unik informasjon om norske rovdyr. Jerv, bjørn, gaupe og ulv nesten umulig å få øye på ute I naturen. Men ved å bruke DNA-teknologi til å analysere hår, skit, fjør og vevsprøver, kan vi finne ut mye om hvert enkelt rovdyr. Ok. Just det. Skal vi se her. Hæ? La oss se hvor du kommer fra. DNA jo oppskrift på alt levende. Det enkelt og genialt, og består av 4 ulike byggeklosser. Og rekkefølgen eller kombinasjonen av disse bestemmer hvilke egenskaper vi skal ha. For eksempel, alle pattedyr har denne kombinasjonen, som nettopp gjør at de blir pattedyr. Når vi ser på ulv I labben, så bruker vi bare denne delen, der hvert individ har sin unike DNA-profil. Vi kan også se hva slags kjønn ulven har, og hvis det hadde vært innblanding av hund, så ville vi sett en sånn type variant som ikke finnes I den skandinaviske ulvebestanden. Men la oss sjekke mot databasen. Se her. Ja, her har vi faktisk en perfekt match. Sånn, her har vi en helt annen DNA-profil. Som dere ser, den ikke komplett, men såpass kan vi si at det en bjørn. Så Tore, hva det egentlig som har skjedd her? Ja, det kan være forskjellig. Hvis skiten blir liggende for lenge, så kan det hende at den blir nedbrøtt av vær og vind, temperatur, sol og regn. Og da kan DNA-et bli ødelagt. Og da kan det bli dårlig resultat av DNA-prøven. Ok. Derfor prøver vi å komme oss ut så fort som mulig når noen melder ifra om spor etter rovdyr. Og I dette tilfellet så det en bjørneskit. Det mange fordeler med å overvåke bestandene med DNA. Det ene at her kan alle bidra. Eneste du trenger det en ren plastikkpose. Og så det at vi får veldig god oversikt over bestandene helt ned på individnivå. Hver enkelt dyr får sin DNA-profil, og det at den får veldig detaljerte opplysninger om bestanden. Men varför vill ni veta så mycket om rovdjuren? Det det faktisk flere grunner til. I Norge så har Stortinget bestemt at vi skal ha både store rovdyr og beitedyr på utmark. Og siden ulven har både sau og tamrein på menyen, så dette et tema som engasjerer mange. Så når vi har så spesifikke mål om hvor mange individer vi skal ha og hvor de skal befinne seg, så DNA-teknologi kjempenyttig for at forvaltningen skal ha god oversikt og ta gode avgjørelser om jakt og vern. Vi bruker blant annet DNA-analyser til å identifisere genetisk viktige ulver. Dette ulver som kommer vandrende fra Finland eller Russland. De har genetisk materiale som viktig for å redusere innavl I den skandinaviske ulvebestanden. Og DNA-analysene kan fortelle oss hvilket område de bruker, og de kan også fortelle oss hvilket rovdyr som har gjort skade på sau og tamrein. Ok. Lurer på hva andre synes om DNA-overvåkninga. Vi ringer Gernot. Han jo internasjonal genetikkekspert. Hei! Hei Gernot. Du, vet du at vi blir overvåka her oppe I nord? Of course, this is internationally well known. Syns du det ok, du da? I think this is a very cool way in getting information from you, because we don't need to go out and trap you or even see you, but we can use what you've left behind, like scats. Använder ni våran bajs? Yes, each of you has a unique genetic profile.
And you're traveling long ways, and especially those who are coming from far away, they have a more distinct genetic profile. And therefore it's especially important that we have a transborder program including different countries. Oi sann! Du, vi fikk akkurat svarene fra DNA-prøven. Ha det, Gernot. Ha det bra. Oj, du är ju i släkt med hela Skandinavien. Men det er visst ikke du. Okej.